Hei sånn, her har vi tur med Lars igjen, og jeg har med min datter her. Og hun har kjøpt seg et nytt telt, eller hengekøy om du vil. Mer eller mindre flying tent. Så hun ønsket at jeg skulle være med og sette opp det, og se hvordan det fungerer å sette opp og sette ned, og hvilke muligheter er det du kan ha med flying tent. Det kan brukes som hengekøye, hvor du da har ferdig tak myggnetting, men du kan også bruke som et telt på bakken også. Så da får vi se hvordan dette her ser ut. Jeg har aldri satt opp, så dette er første gang, så da gjør vi dette her live. Så vi ser om dette teltet er såkalt best i test, eller hva det måtte være. Er du klar, Tuva? Mhm. Greit, da prøver vi, og så får vi se. Skal vi se. Teltet kom sånn i posten, gjorde du ikke? Ja. Vi får pakke opp. Og jeg juksa litt grann av det, for det har vært oppe. Ikke jeg, men Tuva. Så her ligger jo da teltstenger, så dem bare legger jeg der foreløpig. Her har du pakksekk, som du ser. Så har man mulighet til å surre den igjen sånn. Det kan jeg vise etterpå. Vi kan gå litt nærmere. Oppi her. Så har man telt eller hengekøya. Det finnes også en YouTube som viser hvordan dette gjøres fra produsenten. Den kan du se nede i kommentarfeltet her. Og mens jeg holder på, liker du disse videoene og vil ha mer av den type videoer, så abonner på kanalen Tur med Lars, hadde vært veldig hyggelig. Så skal vi se om vi kan lage andre innslag på dere mot ønsker. Inne i denne posen så står jo hva posen inneholder, men også hvordan du setter den opp og tar den ned igjen. Så det er praktisk at den følger med her, slipper du å miste eller glemme den, og så står du midt ute i skogen og ikke vet helt hvordan du skal gjøre det. Så da har du jukslappen med deg. Sånn. Da tar vi denne her. Posen bare legger jeg litt til side. Da har vi teltet. Jeg legger disse også her. Det er greit å huske på å ha alle delene samlet, så hvis du er på tur at du ikke kaster litt her og der som jeg gjorde nå. Nå har jeg lagt alt der, både sekk og teltpinner. Teltet er da satt sammen med en reim med borrelås på. Og folder jeg det ut nå, så kommer jo teltet som en helhet her. Så det vi skal prøve på nå, det er faktisk først å sette opp mellom disse to trærne her. Så tror jeg hvis du tar ene enden der nå. Det følger med sånn tråd inni pakksekken, det hadde ikke jeg fått på meg. Så det var bra observert. Jeg remmer deg inni her. Ja. Der ser du. Det er bra vi har med oss noen som kanskje juksa har sett litt. Her har vi noen reimer. Og vi har nå flere reimer, skal vi se. Har vi en reim her. To reimer. Og så har vi to mindre reimer her. Og i tillegg så er det noen teltplugger. Tydeligvis så skal man ikke ha mer enn fire teltplugger når du skal sette dem opp etterpå. Jeg legger dem oppi her, og så prøver vi på det etterpå. Sånn. Da regner jeg med at det står her hvordan vi skal sette det opp. Da tar vi den lange reimen her. Stemmer det, Tuva? Ja. Og da har du en... Den der. Det var den her, ja. Den skal på her. Her skal jo da festes på her, og så skal denne surres rundt treet og festes på karbinkroken på andre siden. Og da har vi satt på den lille biten som jeg holder her, på den måten der. Og da har vi mulighet til å dra i denne her etterpå, for å stramme teltet. Så
det jeg gjør da, her en lange. Den tar jeg rundt treet her. Og som jeg viste i sted, så det noen hull i enden her. Så jeg kan gjennom sånn. Dette skal vi gjøre på andre siden også etterpå. På den måten her. Jeg liker ofte å ta det litt høyere opp. Så kan vi heller senke det, fordi at av erfaring så vil jo hengekøya gå litt ned. Her har en liten hull her også, som vi skal feste teltet etterpå, mens denne skal gå i kabinkroken. Så da fester vi den her. Og da kan man ta den som jeg viste dere nå, og dra her. Nå skal vi fortsette på andre siden, og så justerer vi med den etterpå. Her har vi da jukset litt, som dere ser. Vi har allerede gjort øvelsen og dratt det rundt. Det det Tuva som har gjort. Sånn. Da gjør vi på samme måte her også. Vi tar teltet, setter på den på kabinkroken her. Og så finner vi en på teltet her og fester her. Og så drar vi i denne på samme måte. Nå har vi fått opp teltet så bra. Det vi har gjort er jo at her og her, dette henger jo sammen. Da har vi åpnet opp på alle stedene, Tuva. Tre steder totalt. Skal du stå på bakken, så vil disse stå ned. Teltet kommer med snor festet her. Den bør man da strengt tatt løsne. Og så knyter vi på det på nytt. Her, slik at vi strammer opp her. Og strammer vi her, så vil vi bare dra teltet ned. Så da lager vi en ny løkke under her, og det gjør vi på begge sider. Og da tar man... Da har vi fått skiftet opp på denne her, og da tar jeg disse teltpluggene på den måten her, som virker som et helt annet telt, og strammer opp. Og det er viktig å sette den skrått ned. Skal vi se. Da har vi satt opp dette her. Nå gjenstår det å prøve det. Så hvem andre enn min datter skal få lov til å prøve dette her. Vi har sikkert mulighet til å bruke noen av tauene som er her til å justere det litt med. Men la Tuva åpne opp og hoppe oppi, og så ser vi om dette fungerer som et godt alternativ. Og som dere kanskje hører, så er det motorsag her nede. Vi er på et hyttefelt, så vi er ikke langt ute i naturen nå. Det er litt vanskelig å gå ned og be folk være stille på et hyttefelt når man skal felle noen trær. Disse trærne derimot skal ikke bli felt. Og da har vi forflyttet oss på andre siden. Det er jo på denne siden man da går inn. Det tenkte ikke vi på, så det er også smart å tenke på når du setter opp dette her. Hvor vil du ha utgangen? Spesielt i disse tider man kanskje ønsker å ligge og se på solnedganger eller soloppganger og så videre. Så det tenkte ikke vi på nå, men det var vel egentlig smart å ha denne veien også som. Men vi måtte snu kameraet på andre siden. Så vær så god, Tuva. Da får vi se hvor enkelt du kommer inn. Mulig vi har satt opp hengekøya litt for høyt, men vi får nå se om hun kommer opp, så får vi jeg prøve etterpå. Jeg kommer i hvert fall oppi. Hun kommer seg i hvert fall oppi. Se her, ja. Og da kan man jo se her nå etterpå at her kan man sikkert gå over og justere litt i etterkant. Mens du ligger her nå da, så kan man jo se at her har man en fin mulighet til å kunne ligge med myggnetting. Og da er du tett over her. Nå er lufteluke over her også. Og du kan også ta på den måten og åpne hele bortover her. Jeg kan illustrere her nå. Som du ser, så kan man ta her også.
så du får myggnetting over hele. Nå viser jeg ikke alt med en gang nå. Da jeg regner med at det kanskje dette her kan være hensiktsmessig. Så kanskje jeg også skal få lov til å prøve og se om dette er noe for meg også. En annen ting som også du kan bruke dette teltet til, det er regnponcho. Så inni teltet så finnes det en hette her så du kan tre deg over deg. Hvis man da skulle sitte på post eller gjøre et eller annet. La meg gå oppi her, og så tar jeg med kameraet inn og viser hvordan det ser ut inni. Ja, da har vi kommet oss inn i teltet. Og hva har vi av smarte funksjoner her? Skal vi se, ligger det egentlig ganske bra her. Er romslig. Du har noen stropper oppe i taket her. Kanskje ikke brukt til å rulle opp noe, men du kan kanskje ikke også henge opp noe lys. Du har lufting her. Du har mulighet til å surre opp denne på den måten her. Og feste det i taket her. Så jeg ligger veldig, veldig godt, og jeg regner med at du også kan ha en liggeunderlag her også. Så helt klart spennende, og jeg regner med at det blir en tur på meg, min datter og min kjære, min kone, Mona. Slik at Tuva får prøvd dette her. Uten tvil. Det er og det kan også sittes på denne måten. Hvis jeg hadde surret opp, nå har jeg ikke gjort det, men hvis jeg gjør sånn. Det kan også brukes som en enkel å sitte og se på utsikten også. Så la oss vise hvor enkelt vi tar ned denne her etter du har vært på tur. Greit, da er det på tide å ta ned dette teltet først. Så starter vi med å sørge for å lokke igjen tingene, og det blir jo på samme måte. Og vi bare drar over og tar det svarte. Alle disse her fotendene og slår sammen, det er totalt da tre partier. Og så tar man rett og slett disse tre. En, to, tre. Jeg har tre sånne. Sørg for at alt ligger inni her. Duken ligger riktig på måten her. Og det midterste så er jo selve teltstanga. Så da holder jeg med en hånd her. Så tar jeg den andre i teltstangen her, og vrir den. På den måten her, slik at jeg får den sammen. Som det her. Så har du en reim som jeg skal legge rundt her. Så tar man da pakksekken etterpå. Så vil vi gjerne ha lufta ut. Og så surrer vi den gjennom og sånn. Og da har du flying tent ferdig pakka. Så vær så god, Tuva. God tur.